Det var redningen faktisk, for å komme vekk fra deg selv. Når jeg kom fra lukka avdeling, så satt jeg faen meg hjemme i 2,5 år uten å tore gå utenfor døra. Da begynte jeg å male, og da var det yngste datteren min som tok meg med til Oslo. Så kjøpte vi lerret og maling, og sånn ble det. Og det har gått jævlig bra. Så jeg har malt nå i 26 år, og stilt ut i London, Belgia, rundt forbi. Og det er noen sånne franske navn, byer som jeg ikke greier å uttale navnet på. Jeg var veldig mye i Amsterdam. Var veldig opptatt av Van Gogh da. Måten å male på, det er noe helt spesielt. Og livet hans, ikke minst. Og så var jeg i Arnhem, i Krølle Müller. Det er et galleri som ligger langt inn i en skav. Og der har du all verdenskunsten. Det var helt vanvittig bra. Når jeg hadde gått rundt der, så måtte jeg bare legge meg på utsida og så slappe av. For inntrykket ble så voldsomme. Jeg hadde en veldig god jobb og likte elektro, så jeg tenkte ikke på maling i hele tatt. Men en periode, mens jeg jobbet i Siemens, malte jeg litt sånn til og fra. Det var i 84. Og så ble det jo masse greier med fylla, da, for å si det sånn. For til slutt så drakk jeg så mye at jeg kom på en plass som ikke jeg kan ned igjen. Jeg har en avtale med Gud, for at det jeg får inn av penger, det bruker jeg mye på å hjelpe andre som har det veldig vanskelig. Jeg støtter jo Frelsesarmeen og Bymisjon og Naturvernforbundet, Natur og Ungdom. Så jeg spenner ganske mye penger der i løpet av året. Det synes jeg er veldig hyggelig å kunne gjøre. For meg så er kunst å komme vekk fra alt det som skjer i samfunnet med kriger og alt det der greiene der. Det ble alt for mye å tenke på. Jeg er veldig fornøyd. For det første kom jeg fra barnehjemmet til Kragerø. Hadde et godt liv her, kom til ordentlige foreldre, god utdannelse, jobb hele mitt liv. Jeg tjente veldig godt, hadde interesser for kunst lenge før jeg begynte å male selv. Nei, jeg har hatt et godt liv. Men jeg angrer ikke på noen ting. Det burde jeg egentlig ha gjort, men jeg gjør ikke det.